Da skal han, vi kan filme gjennom vinduet hvis han skal i rundkjøringa. Eller, ok. Jeg vet faktisk ikke helt hvor han skal. Det brenner jo så voldsomt her. Hold deg unna! Gå vekk! Gå vekk! Du, gå vekk! Gå vekk! Gå vekk! Du må slutte med det! Gå vekk! Gå vekk! Slutt! Gå vekk! Ha det nå! Ha det nå! Gå vekk! Gå vekk! Gå vekk! Slå meg en gang til, Lars! Jeg orker det deg! Hente vann! Hente vann! Her går det! Er dette ytringsfrihet? Ja, vi er det harmoni? Vi har ingen mening. Brennende huset deres er ikke ytringsfrihet. Du kjørte den? Her? Ja, jeg må snø. Så kjører jeg på, Lars her. Her er det action. Det her må miste førerkortet for. Stopp. Ok. Jeg melder på å kjøre på. Det her dukker. Vent, hold ham. Så godt. Jeg sier, følg etter. Det her blir action, altså det som har skjedd, og vi ser her nå, vi bare ser hva som skjer. Her er det skikkelig, her er mordforsøk! Det er mordforsøk! Hva faen? Stopp her! Stopp! Hva faen i helvete? Dere må sende folk som dere dreper oss! Går det bra? Jeg er her for å hjelpe deg. Dere må sende folk nå! Ellers så tar jeg og fikser saken selv. Jeg er her for å hjelpe deg. Bilen ligger på taket. Var det noen som filmet den bilen? Ja, vi filmet alt vi har. Ja, vi har film med registreringsnummer og hele greia med ansikt på personen live. Jeg så hele at den svingte inn. Men det er en folkemengde der som kommer til å ta. Hva går det med folket inne her, Lars?